jeg har snoket i en ny mobil, og nå har jeg fått med meg my friend Sophie Elise og Hermidat. Det var interesting. Se på det. Så vi gå inn på litt meldinger her. Oh, Jesus Christ. Hva skal vi søke på litt her da? Ok. Hæ? Er ikke Knut? Å, Kasper. Å, det er mye hjerter. Dere er veldig sånn hjertete dere. Mm-hmm. Jeg har ikke møtt han før, men jeg liker Kasper. Så her er screenshotet selv i gråt. Ja. Herregud, så nydelig bilde. Ja, synes jeg. Du bare, take a picture. Står der og poserer med kaffe og kaffe. Love. Mm-hmm. Bildet av The Operation. Mm-hmm. Jeg trodde det var snør først, når jeg så det sånn, så var jeg sånn, herregud, sitter i rullestol. Og er gangster. Oi! Gud, så flott han i kroppen da, Gitt. Men hva skjer for å stå og få bøyre han seg sånn? Jeg vet ikke. Får han slag? Ja. Se her, ja. Thinking, being myself, being fierce, being fabulous. Det har jo Sofie begynt med da. Det er nemlig pole dancing. Er dette noe du skal drive med videre, eller? Ja. Herregud, det fascinerende. Den stor, altså. Ikke sant? Det kan... Det der blir slett. Det er jo det som hvorfor har jeg det. Da tenker jeg vi beveger oss ut fra bildene, og så tar vi og bare litt av svært innom nylig slettet. Ikke på slettet. Herregud, det er sånn nylig slettet. Jeg sletter alt på nylig slettet. Da er det ut fra bildet, jeg lover. Ok. Men det her har jo alle sett, men vi har jo... Det er litt sånn innsær hemmelighet. Gjør lukk vinne. Jeg elsker jo den privatbrukeren din. Jeg skulle ønske du oppdaterte den oftere. Jeg synes den beste er den. Ja, det var den som var så... Nei, ja! Den er den gøyeste! Dette er da jeg, med Kylie Jenner Hart, som kommenterer jeg trodde de skulle knulle. Det ble et slag i stedet for. Ok, skal vi se på Safari? Skal vi se på loggen her? Å, herregud. Å, fy fader, nå ble det sånn etnoporno. Nei, ja, men det kan gå til henne der. På reise med min sjelevenn, Joachim Kleven, Ida Wulf. Det var ikke så ille det, da. Snapchat! Så her er Sofie igjen, Dreamy. Being myself, being fierce. Kjempeforelsket. Mm-hmm. Kjæreste i bokser, fy faen, heit han. Han er kjempedeilig! Ja. Herregud. Det var helt likt. Herregud. Men hvordan er pulsen din nå, Sofie, jenta mi? Hvordan er den? Jeg tenkte going in i det her at, nei, det her gjør ikke noen stress. Og så er det bare sånn, fy faen. Jeg finner jo alt. Det var Vegard det som snoket herregud. Mobilen til Sofie, det var gøy! Åh, det er jo en dream come true det der, altså, å snoke mobilen til Sofie. Men når det rabler for Sofie, og hun bare... Åh! Og folk som ser det der tenker nå, hva fant Vegard her? Jeg tror kanskje ikke du skal si det eksplitt, men gi oss noen stikkord. Det var noe kjempegøy, flott, frodig, morsomt og seksuelt. Ja, meget privat. Meget privat. Så det var derfor kom vi der av reaksjonen, og derfor er det sladdet for alles skyld. Hvilke forventninger hadde du til The Golden Cellphone? Litt kjedelig telefon enn det jeg faktisk hadde forventet, tror jeg. Litt typisk bloggemobil, med litt sånn edge, som man kaller det. Vi skal få snakke en ny mobil med litt edge når vi skal på turné i februar, nemlig min, hvis du har lyst. The darkest of the darkest. Det, konklusjonen er gøyalt at du har snoka i mobilen til Sofie Elise, som i tillegg har en serie gående på TV 2, Livsstil, som er veldig bra. Sophie's Verden. Rett og slett.